Her er dere med. Ja. Den er god. Det er alltid sånn jeg er så redd for. Da har jeg en par praktiske opplysninger. For det, først så har vi fått inn en søknad om permisjon fra delegat nummer 127, Oddvar Hovland, som søker landsmøte om permisjon fra mandag klokka 16 til og med tirsdag 3.11. Kan landsmøtet innvilge permisjonssøknaden? Det ser det ut som landsmøtet kan. Så er det i forbindelse med forslag og de som vil ha ordet i forhold til forslag. Da ligger det forslagsarket der nede. Så de som vil opprettholde forslaget, de fyller da ut et sånt skjema med tekst. Hvor det kommer ifra, eller hvilken sak det gjelder, og hva de vil skal gjøres, om det skal opprettholdes og oversendes redaksjonskomiteen eventuelt. Er det klart? Det ser det ut av her. Det er ikke klart. Nei vel? Altså, de som ber om ordet til punkt 7, vedtektsendringer, og de har konkrete endringer de vil komme med, de må da fylle ut et sånt forslagsark som ligger der nede. Og det skal da leveres til dirigenten. Når du gjenåpner forslag, hvis du har endringer på den teksten som allerede er sendt inn, det er for at vi skal kunne holde oversikten over hva som skjer. Jarle? Ja, bare... Jarle kommer med en kort orientering. Ja, kjære landsmøte, jeg forstod nå var det litt sånn forvirring her. Nå skal ikke jeg blande meg bort i dirigentbordene sin jobb. Men det som er viktig her nå, det er at man kan ikke komme med endringsframlegg, altså eller nye forslag. Det man da gjør i forhold til denne saken, det er jo at hvis man opprettholder eller forslaget sitt, så fyller man ut et sånt skjema, ikke sant? Eller hvis man vil at det skal oversendes til relasjonskomiteen, hvis det skulle være en aktuell problemstilling. Sånn at, men det er ikke anledning til å komme med nye forslag, bare sånn at vi er obs på det. Så da sier jeg bare lykke til debatten. Takk. Da gir jeg ordet til Jonny Simenes. Vær så god. Dirigenter, landsmøte. Da har vi kommet frem til et punkt som... jeg anser som svært spennende. Nemlig vedtektene. Vedtektene er det viktigste dokumentet i enhver organisasjon. Det gjelder også FLT. Vedtektene våre bestemmer hvordan organisasjonen skal drives. De spesifiserer formålet med organisasjonen, maktfordelingen, organisasjonsstrukturen, fra det høyeste organ, landsmøtet, til forbundsstyret, landsråd, den daglige ledelsen, avdelingene, bedriftsgrupper, faggrupper og medlemmer. Vedtektene setter ramme for behandling av kontingent, medlemmenes plikter og rettigheter, og for reaksjon dersom disse brytes. Dette forbundet gjorde mange viktige endringer på forrige landsmøte. Flere av de endringene anser vi som, ikke bare flere, alle endringene,
anser vi som fremtidsrettet og modige vedtak. Vi har fått tilbakemeldinger fra andre forbund som er forundret over at vi har tørt å gjøre disse vedtakene, og de misunner oss disse vedtakene. Men i hvilke forbund skal man gjøre sånne fremtidsrettede og modige vedtak om ikke i FLT? Det har kommet inn mer enn 200 forslag til endring av vedtekter til dette landsmøtet. Vi som sitter her, medlemmer, avdelinger, medlemmene ute, vi er forpliktet til å følge forbundets vedtekter. Fra det tidspunktet et medlem melder seg inn i forbundet ved å signere på innmeldingsskjema til medlemskapet opphører, er vi forpliktet til å følge vedtektene. Det er derfor viktig at bestemmelsen i vedtektene er sammenhengende, presise, og at det faktisk er mulig å følge disse vedtektene. Det har vært grundige forberedelser i forkant av dette landsmøtet. Alle forslagene er blitt grundig forberedt. Etter at administrasjonen har systematisert innkomne forslag, har forbundsstyret hatt en grundig gjennomgang av forslagene og laget en innstilling, og vi har konferert med landsrådet som har gitt sin anbefaling, eller ikke gitt sin anbefaling. Dette for å sikre en bred og en grundig gjennomgang av alle forslagene. Landsrådets anbefaling fremgår for øvrig av de utsendte papirene. Landsmøtets oppgave blir da å foreta en ansvarlig og forsvarlig gjennomgang av de forslagene som ligger her, og sikre at vi kommer ut av dette landsmøtet med et sett med vedtekter som er både mulig og ønskelig å følge. Vi skal gjøre det endelige vedtak på vedtektene. Dette skal vi følge. Vi er nødt til å gjøre det. Dette skal vi altså leve med de neste 4 årene. Vi registrerer at det er mange forslag som er like sin ordlyd.